Og velkommen til Ulltestene. Mitt navn Lise, og her kommer en liten juleoppdatering av Nyptikken. Derfor har jeg på min disuva litt sånn i julemodus akkurat nå. For det jo ikke jul enda, det ikke det. Men å kjøre på med litt sånn julestemning allikevel. Så jeg skal nå oppdatere Nyptikken. Når dere ser denne videoen her, så Nyptikken oppdatert. Og det kommer ikke til å være sånn kjempemye i nettbutikken akkurat nå, for jeg har ikke haft så mye tid til far. Jeg har vært litt for oppdatert og oppdatert. Jeg har vært litt for oppsatt. Unnskyld. Til å farge adventskalenderen til dem som har bestilt det. Så den er nå ferdig og skal pakkes og sendes straks ut til dere som har bestilt den. Men jeg har også i tillegg farget noen sokkekitt. Eller sokkesett, eller hva dere vil kalle. Og jeg har tre stykk som jeg nå skal legge ut i nettbutikken i god tid til jul. I tillegg så er det nok noen rester fra i fjor som enda ligger der, så hvis dere er interessert i dem, så skal dere få lete å se på dem. De ligger under kategorien jul i nettbutikken hvis dere sliter med å finne fram. Så da bare hopper jeg i. Jeg har som sagt tre stykk jeg skal vise frem. Det er ikke så mange dere, så her er det første mann til mølla. Den første jeg tenkte skal vise frem er den som jeg kaller snø. Når det er sagt, så har jeg ikke oppdragsnavn og uttrykk på sa julekitta, for det er veldig begrenset hvor mange juleuttrykk vi har. Så litt mer normalt når rundt den her. Så snø er den første. Alle er på glitterbasen, så jeg håper dere liker glitter. Og snø, der er det hvit botten med blåe og grå spetter på masse glitter, samt en grå glitter mini. Den store er på 100 gram. Og minien er på 20 gram. De er begge to i samme basen, så det er likens fibrinoltim, 75% superårsbehandlet merino, 15% nylon og 10% sølvstelina. Og når jeg farget den her, så ble det inspirert av nysnøen som lå utenfor glaset på kjøkkenet. Så jeg satt og så utover, og så det glinset så fint, da sola som skjen til snøen, og da kom den til. Kanskje litt mer vintervariert, ikke fullt nødvendigvis jul, så for dere som ikke er så glad til wow, jul, så kan den her være mer for dere. Neste sette er advent. Så her har oss en lilla 100 grams haspe. Den er variert, ekstremt variert, og jeg har brukt tre forskjellige lilla farger for å få til den her. Så dere har egentlig alle slags type nyanser til den, helt fra mest av kvitt, til litt blåere og litt røde lilla. Og igjen, en grå mini. For jeg følte at adventstida og begynnelsen på jula, der har oss de lilla tonene, og så har de sølvtonene, og så har liksom den spenningen, den forventningen som kommer da. Og derfor gjorde jeg den sånn. Han kan også bruke som litt sånn nyttårsfarger, for da har oss jo de marineblå og sølv. Så det er helt opp til det. Igjen, trenger ikke være jul det helt tatt, hvis du ikke ønsker det, hvis du bare vil holde lilla. Det er litt hva han selv vil. Og den siste er kanskje mest jul til noen alle. Litt skjevn av hodet mi. Der har oss en stor, et stort haspe. I litt sånn skogsgrønne farger, varme grønne farger. Og da spetta med varm gul og rød. Denne her heter juletre, og det er det den skal prøve å representere.
med juletreet på den grønne og litt julepynten da på den røde og gule siden. I tillegg så kommer det med en rød mini som gir en veldig fin kontrast. Så den her jo litt mer for dem som faktisk vil ha jul. Han jo ganske jul og klassisk julefarga. Han jo tross alt rød og grønn. Så det jo for dem som vil ha litt mer in your face. Det her jul, nå skal jeg lage julsokker. Men det jo litt hva enkelt ønsker seg. Så nå kommer de her til å bli lagt ut. Ganske fort. Som sagt, innen dere ser denne videoen her, så vil den være ut på nettsiden. Og jeg skal oppdatere litt i nettbutikken. Jeg skal legge ut at det garnet som jeg har med meg på podcasttreff for 2 uker siden. Det det er som sagt ikke så kjempemye som ligger der, men litt er det jo. Så dere får ta en titt. Kanskje dere finner dere like. Så snakkes vi igjen ganske snart. Ha det!